Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Noravind. Og i dag, som du sikkert kan se, så er vi tilbake med Clash Royale. Og som en youtuber som underholder dere seere, så er det kjempeartig å få så fantastisk god tilbakemelding på den Clash Royale-scenen her. Ok, vi har to gratiskister, og så har vi en sølvkiste, og så har vi en gullkiste. Jeg tenker vi skal ta og åpne den sølvkiste her akkurat nå, hvor jeg får 35 gull. Ok, det er helt greit. Jeg får to lakéhordakort, og jeg får fire kanonkort, og ja, det var that's it basically. Det var ikke så mye mer. Skal åpne gratiskistene, skal vi se da, tror det er en eller tror det er to. Nest 50 gull, det er supert. Jeg bruker ikke Tesla, beklager. Jeg bruker faktisk Lokea, så det er superb. Har en gratiskiste til, skal vi se her nå. Ok, nest 50 der også. Lokea-horda, fortsatt, men bruker ikke den. Og ridder. Ok, jeg har ikke ridder. Skal vi se noen som ønsker noen ridderkort her i Nordic-ridderne-klanen? Det er det nok dessverre ikke. Her kunne jeg gitt på, men han har nok en vekk som har nok. Ok, så siste gang så har ikke jeg gjort så veldig mye på dekket mitt. Jeg har byttet egentlig ut den her med raseri. Jeg hadde en, hva heter det for noe? Jeg hadde en ildkule som jeg byttet ut med raseri. For når jeg bruker en giant, en kjempe, spinnista, heks og en valkyrie pluss raseri, da går seriøst tårnet. Sånn, det går på 0,niks. Altså, heksa skyter ut sånne, hva heksa skyter ut, men det er helt insane. Skyter destruksjonsstråler, og de går superfort når vi har på raseri. Men yes, da kjører vi på med en kamp, og så tar vi oss og åpner gullsista etterpå, så får vi se hvordan det her går. Ok, vi sier lykke til, vi gjør det, og så skal vi vente til eliksiren, lade seg opp til vi har 10 stykker, så tar vi og slenger ut heksa, siden giant min ikke er her. Sett den bak tårnet, så vi bruker god og fin tid på å få mer eliksir. Skal vi se her nå, heksa, for så vidt jeg er der, setter en bomber ut der, en valkyrie foran der, og spinner seg bak der for å dekke opp. For å dekke, ok, skal vi se. Inferno-tårnet der går egentlig også bra. Blir jo eliminert på det barbaron der. Spinnissan, gjør jobb deres. Ja, igjen igjen. Ah, det er nesten det jeg mener med. Det her er Inferno-tårnet altså. Det er et skremmende kort. Men kom igjen nå, lakere han. Prøv i alle fall nå. Kom igjen, kompis. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Få litt damage på dere her nå. Ja, det er nesten. Vi venter litt rann etter. Vi venter litt rann etter. Oi, en Hog Rider. Den tar vi ned med slett armen min. For ett slag. Et slag, to slag, ok. Du skal få den, kompis, du skal få den. Ok, men nå venter vi litt mer. Nå skal vi se, nå tar de ut 13 horden min. Det går helt fint, det var ikke så veldig mange av dem igjen. Men vi prøver å sette den giant. Han er ille, altså, på dere der tårnet der, altså. Det er sinnssykt hvor ille han er. Åh, herregud, for et ekkelt kort. For et ekkelt kort. Dette er... Her kan faktisk bli ganske spennende. Det kan faktisk bli superspennende. Skal vi se her nå. Nå har vi så satt ut det. Ja, satt ut den. Han her er feg, altså. Han her er feg. Han her tror jeg jeg skal tape. Han her tror jeg er rett og slett mest interessert i å vinne på den offensive og fege måten. Det tror jeg, så absolutt. Skal vi se. Nå går det Inferno-tårnet der ned veldig, veldig snart. Der, ja. Supert. Kanskje jeg har en sjanse på å komme litt videre og vinne jeg også. Eller i hvert fall få litt damage fra dere tårnene, yes. Ok, så den bomber helt der. Skal vi se om vi får en giant, får en hex bak der, det gjør vi. Det er veldig, veldig bra. Satt ut også spinnissa, satt ut en Hog Rider, satt ut skjelettarméen der. Satt ut kjempen øverst der, og nå bytter jeg selvfølgelig den på der. Men klarer jeg å få taxa der nå, så blir jeg veldig, veldig glad. Kom igjen, få til den fremtårnet. Satt ut et raseri der, skal vi se om det går. Går det? Går det? Skyt, kom igjen, taxa, kom igjen, skyt nå. Han her er feg, altså. En liten... Feging. Uff, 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 uff. Ok, spinnestand. De plasser deg ut. Når det ikke trengte å gjøre det egentlig i hele tatt. Ok, Hog Rider igjen. Han er veldig, veldig god på det Hog Rider, altså. Han er veldig, veldig glad i den. Skal vi se her nå. Ok. Tårnet vårt går ikke ned nå. Det går ikke ned nå. Skal vi se. Kjempe. Tar en valkyrie bak der. Får han nok eliksir nå til å få denne heksa opp. Kom igjen. Kom igjen, plasser lakera. Få igjen ned i farmtårene. Det gjør jeg ikke. Det blir en sudden death, altså. Det blir en sudden death. Ok, skal vi se. Putt ut den skjeletten har med der. Spinnissa.
Skal vi se hva han gjør? Skal vi se? Ah, han her også. Han... Ok, skal vi se. 46 igjen. Hva skal vi gjøre da? Plasse ut en Valkyrie og en Valkyrie. Jeg må bare se om hva som fungerer. Han setter jo bare ut en Fernetårlet. Han har jo pilene sine. Skal vi se. Hvis du bare ønsker å fokusere på andre ting, kompis. Hvis du bare ønsker å fokusere på andre ting enn det der. Ah, dæven altså. Hvor vanskelig det skal være. Han her, det her blir jo supervanskelig for meg. Skal vi se. Prøve en skrett med armen. De går jo bare til Fernetårlet, tror jeg. Noen gjør det i hvert fall det. De, ok, mesteparten går dit. Kom igjen. Ikke plasser ut noe... Ikke plasser ut noe... Skal vi se... Hvordan skal jeg gå? 9, 8, 7, 6, 5, 4... Ah, han vinner altså! Han feigingen her vinner! Han feigingen her vinner! Dette var feikt, altså! Dette var feikt! Ok, vet du, det går helt fint. Ingen som vinner. Vi kjører på med en ny kamp. Vi kjører på med en ny match. Skal vi se noe mot Chinese people? Jeg liker ikke dem så veldig bra, som de er så flinke i det spillet her. Rett og slett. Kjører med Bomber, Lakeira. Det er, tror i alle fall, det er et brukbar kort. Kjører på en heks her, for å distrahere dem der. Nå tror jeg gjorde noe veldig, veldig dumt. Det tror jeg nok jeg gjorde. Ok, skal vi se. Da rett og slett gjør vi det sånn at jeg plasserer ut den her nå. Han fikk faktisk ikke så veldig mye skade. Jeg trodde han seriøst skulle få mer skade, så jeg trodde sånn helt seriøst han skulle skade mer. Han ble på 200, men vi tok ut tårnet så veldig lett det også. Gjorde jeg. Ok, spinner oss oppå der. Skal vi se, vi tar ut litt av hårene hennes. Yes. Heksa. Kom igjen. Skade veldig mye han der altså. Skade veldig, veldig mye. Det er veldig, veldig bra å se. Det er veldig, veldig godt å se. Ok, men nå vet du. Begge tårnene våre stad. Et av begge tårnene våre stad. Vi må ta og kjøre på med noen kjemper. Nå har han en ridder. Ah, ikke glad i ridderen hans. Prinsen kanskje heter det her. Det er ikke en ridder, det er en prins. Ikke glad i prinsen. Men, yes, vet du. Nå har jeg veldig, veldig, veldig fine kort på hånda. Eller på dekket mitt. Ok. Ok, skal vi se her nå. Den har 3004. Skal jeg prøve på den, eller skal jeg prøve på andre tårnet? Vet du, jeg kjører på å prøve å ta det største tårnet også. Jeg tar også å gjøre det. Kan være at det er ganske dum i det, siden jeg er i en mindre level. Da gjør det litt vanskelig for meg, men jeg skal prøve, jeg skal prøve. Ok, skal vi se her nå. Vi får den der. Den får vi ned greit, veldig, veldig greit. Skal vi se, jeg vet han har en sletten arme, så jeg får sett at han valkyrer foran her, så han ikke tar ut det. Skulle kunne vært veldig, veldig kult om han kunne fått noen uten 6 eliksir på en rakett. Det var veldig, veldig dumt, tror jeg. Ok, jeg setter ut en rasstyre der. Skal vi se. Møte ut igjen. Skal vi se, jeg plasser ut en heks der. Kom igjen, baby. Kom igjen. Kjør på. Kjør på. Kjør på. Kjør på. Kjør deg. Kom igjen, da. Kom igjen. Nei, jeg skal bare sende ut den der. Ah. Ok, men vi tok ut den. Supert. Skal vi se, plasser ut en kjempe. Ok, det fungerer ikke noe. Det fungerer ikke noe også, det gjør ikke det. Kjempen der gjør jo ingenting, men... Vi får se, vi får se. Vi tar... Oi, vi skader faktisk en del, jo. Vi skader faktisk en del. Det er godt å se. Det er supergodt å se. Heksa der, det var veldig, veldig dumt. Dette var veldig, veldig dårlig spilt av meg. Dette var ikke smart i det hele tatt. Dette var ikke smart spilt av meg i det hele tatt. Kanskje det fungerer. Skal vi se, får jeg ut den der heksa her på toppen der, så blir jeg veldig, veldig glad. Kjem ikke å klare det her, vet du. Har jeg hatt den samme kortet her, så er det klart å ta ut tårnet der, men det er jo ikke. Det blir en sønn dette, altså, det blir det. Men det er vel for så vidt egentlig helt greit da. Skal vi se, vær snill, ikke ta ut tårnet mitt. Jeg skal klare å ta dere tårnet. Du har 600 igjen. Skal vi se, sletten arme. Nei, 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 det her går ned, det her går ned, det her går ned hvis jeg ikke gjør noe. Det her går ned hvis jeg ikke gjør noe. Jeg vil skjønne å ta ut den der. Den der sånn bomber skjønner expert absolutt alt sammen. Så det er jo egentlig bare zero hope for me. Plasser ut en Valkyrie. Ok, akkurat da. Ok, det er greit. Skal vi se, plasser ut en kjempe der. Nå tror jeg min golden time er. Nå tror jeg den er. Ok, skal vi se, kompis. Skal vi se, skjønne den raser i. Skynd deg, kompis. Skynd deg, skynd deg, skynd deg, skynd deg, skynd deg, skynd deg. Skynd deg, skynd deg. Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Ja da, ja da. Det her går da. Nydelig. Det her går strålende. Kjempebra. Kjempe, kjempebra. Dette gikk jo egentlig strålende, si bare bra spilt. Vi tar oss og gjør det. Vi skal ta og åpne en gullsiste, skal vi se hva vi får. 124 gull, det er greit. Bruk ikke Tesla, bruk ikke lakkerhoda, bruk ikke Zeta. Og bruk ikke Barbarita. Ok, vi tar en siste match, så får vi se om vi klarer å vinne den og får den der kroneskista.
Det hadde vært veldig kult om jeg klarte å vinne den. Ok, nå er vi tilbake til Red Chinese People igjen. Som sagt, jeg er ikke glad i å spille mot dem, siden de er jo supergod, og nei. En ting som jeg hater virkelig nettverket her, er at jeg mister nettet hele tiden. Nettet mitt er overhovedet ikke dårlig. Jeg har egentlig et kjempebra nett. Jeg har 75-75-linje, så det skal egentlig ikke være noe problem. Jeg forstår egentlig ikke hvorfor jeg mister nettet, sånn helt ærlig. Men jeg bare gjør det. Jeg aner ikke hvorfor. Men nå legger det noe sinnssykt her. Men nå ser det som det skal gå bedre. Ok, kom igjen nå. Nå må du hive ut. Ok, ja. Dette går ikke, vet du. Dette går ikke. Dette går ikke, vet du. Dette går ikke. Skal vi se. Kanskje en valkyrie der for at du gjør noe skade. Det gjør den, men det tårnet der blir tatt ut. Ok, det blir tatt ut. Det blir det. Mist nattet igjen. Hva skjer da nå? Ok, tilbake. Dette nettet er så snort, altså. Det må være noe med appen. Det kan ikke være noe med internettet mitt. Det kan ikke være noe med internettet mitt. Det er bare et helt visst sted. Ok, skal vi se om noen plasser ut den veldig mange også. Det vil prøve en heks. Nå må jeg folk klare å ta ut en tårne. For eneste greia hvorfor han klarer å ta ned en tårne mitt, nå er for at jeg mister nettet. Rett og slett. Ok, skal vi se heksen vi kjører på. Kjører på med en kjempe. Vær min vegg, så går vi sammen igjen. Så tar vi ned de tårne der nå, så får han smak litt annet. Annet. Ok, ei, hva er det for noe? Hva er det for noe? Plassert selvfølgelig feil. Ja, vi skylder på at det plasserer feil i hvert fall. Vi gjør det, men nå skjemmer vi med dere hårdene sine til å skjemme igjen. Ok, nå må vi plasse en lakyrie. Valkyrie, kom igjen da, kom igjen, kom igjen, kom igjen da. Kom igjen da, kom igjen da. De tar jo så jævlig med damage hvis jeg ikke gjør det. Ok, nå må jeg tenke her, hva er smartest å gjøre egentlig? Han har et spawnerdekk der, vi har 60 sekunder igjen. Vi må prøve å pace på med venstre siden, må vi ta oss gjøre, for det fungerer ikke. Høyre siden. Høyre lane fungerer ikke. Vi setter en heks der. Setter en kjempe oppe der. Ok, buddy. Kom igjen. Sett den ut. Nei, hva er det her for noe? Han bruker en skjelett i stedet for en kjempe. Han faktisk gjør den. Gjør den faktisk, når han ser det frem her. Valkyrien der går ned superfort, og det gjør garantert hånden mitt også. Det tror jeg. Skal vi se. 9, 8, 7, 6, 5. Det går ned så fort, altså. Det går ned så fort. 5, 4, 3, 2, 1. Kom igjen da. En. Ah, det her går ikke, det her går ikke, det her går ikke, det her går ikke. Nei, så har han det der kortet der. Åh, så har han det der kortet der. Kødde du. Altså, jo lengre, jo høyere level jeg blir, så blir han bare feigere og feigere, merker jeg. Altså. Jeg vet ikke hva jeg skal si en gang, eller. Vi kjører på med siste kamp, så får jeg dere siste kroner. Vi tar oss og gjør det, så får jeg dere siste kroner også, så jeg får åpne dere kronekista. Ok, Egypt. Du er sikkert en egypter, ok? Det er jo egentlig ganske greit da. Vi venter til foreleksir. Nå må vi i alle fall, jeg skal prøve å rushe litt, jeg skal prøve å være litt mer aggressiv enn det jeg er. Jeg spiller sikkert veldig, veldig aggressiv fra før av, men jeg skal prøve å være litt mer aggressiv enn det jeg er. Ok, kjører på en valkyrie først der, og en bomber bak der. Valkyrien tar den ut der egentlig ganske greit, fint puntlig. Kjører til den kjempe der nå. Ok, så får de bak der jobbe seg på. Sett en valkyrie, nei, en lakerer der. Ok, det her skal vi egentlig gå ganske bra. De må kjempe igjen, ha greit med liv igjen. Ok, ja, veldig, veldig, veldig bra. Veldig bra, og der, vet du, tok ned tårnet. Supert, supert, kongebra. Han passer litt skjelettene med, da gjør jeg det samme. For nå skal jeg bare ta ut det der. Det der går kanskje ikke. Nei, det ble eliminert kjempefort. De gjorde det, det fungerte ikke. Men vi fikk ned i alle fall tårnet, så vi har i alle fall muligheten til å åpne en gullkista. Så det er jeg veldig, veldig glad for. Ok, vi plasser ut en heks. Vi tar også og gjør det. Så får vi bare ta ned den dragungen der. Veldig, veldig fint. Ok. Der ja, veldig, veldig bra. Veldig, veldig, veldig bra. Sett ut en valkyrie øverst der med spynisa bak heksa der igjen. Får vi se hva som skjer. Valkyrien har faktisk en del liv, altså. Han har det og får tatt ut den der. Veldig, veldig fint. Ok, spynisa. Nei, ikke spynisa, men bare nissa. Helt bare nissa. Ok, ja, ja, den er det, den er det. Den er tatt ut, og vi får faktisk, ja, en grei skade, kan jeg vente til å påstå. Jeg trodde det skulle gå verre, men jo ikke, ja. Vi fikk i hvert fall tatt ut den der. Men nå, ok, nå har jeg veldig, veldig fine kort. De her har lyst til å bruke fornuftig. En dragunge, kjempebra. Ok, det er faktisk et veldig, veldig fint kort jeg kan counter. Men jeg skal ikke akkurat count det, jeg skal bare få la den der tårnet mitt ta med. Ok, en, ok, den er det. Skal vi se.
den kombinasjonen av kortene som jeg ønsket å bruke, den var ikke helt til stede. Var den særlig ikke. Men... Jo da. Den er her. Kjempebra. Få ned denne dragongen, så blir jeg kjempebra. Skal vi se, så du har lakkeret også. Kjører jeg på. Kan vi få en til X, så blir jeg dritglad. Men raserien min, den gikk ut. Vi har nå to X'er nå. Det går... Ok, det er det her. Nei, vi vinner. Enkelt og rett. Vi vant. Yes, det er så bra. Det er når de ikke har de der kortene der. Hvor er det de bruker, hva da? Hvor de bruker de der... Hva heter de kortene egentlig? Ildkula og rakettene og hele pakka. Det er da vi har sjansen til å vinne, altså. Ok, vi åpner skolen siste. Vi får... Mister internettet igjen. Herregud, hvor irriterende. Og når jeg åpnet spillet på nytt, så føler jeg seg at jeg åpnet kronerkista og fikk ikke se på hva jeg fikk. Ikke kult i det hele tatt. Men, skal vi se, ingen nye kort kan oppgraderes heller. Jeg vil så gjerne oppgradere denne kjempen her. Jeg skal be om kort her. Jeg vil ha kjempekort. For det er kjempebra. Ok, møte. Yes, det har vært en... spennende episode, skal vi se. Filmet i snart 20 minutter. Det har vært veldig mange spennende kamper. Det har det. Jeg mistet internettet en del ganger, men det tåler jeg. Kan ikke vinne hver gang. Kan ikke ta oss og gjøre det. Men jeg har også vunnet en del ganger, så det er supert. Så tusen takk for å se på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den og fant den underholdende. Hvis du gjorde det, så har det vært veldig kult om du kunne vise din støtte med å klikke igjen en tommel opp. Det har vært superkult om du kunne gjort. Ta gjerne og legge igjen en kommentar om hva du synes om videoen. Så får du ta og klikke på den abonner-knappen hvis du ikke har gjort det. For det har vært veldig, veldig kult. Så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra!